Velkommen alle sammen til de to tidene og den tredje. Dette første gang vi gjør dette tre dager på rad med samme gruppe mennesker. Og det ser vi veldig frem til. Fordi at disse tre dagene og tre temaene, de henger jo veldig godt sammen. Så vi starter i dag med den første tiden. Men vi tar selvfølgelig med oss den første tiden inn i den andre tiden i morgen. Og så tar vi den første og den andre tiden inn i den tredje på søndag. Og vi regner med at det også kommer til å påvirke dialogen. At det blir en fordypning. Så det vi skal snakke om i dag, det tre synsmåter på eksistensen. Og dette da en billedlig fremstilling av de to tidene og den tredje. Så de prikkene som lengst til høyre der, som bare står og pulserer, det vårt bilde på verden. Og det prøver å illustrere rett og slett livets dans, som impulser i kontinuerlig endring. Og verdens impulser, de går inn i den første tiden. Og den første tiden, det vårt psykiske rom. Menneskets psyke. Og som du ser, der det bevegelse. Og de bevegelsene, de skifter farge. Det impulsene fra verden som går inn i vår psyke. Inn i vårt psykiske rom. Og det påvirker oss selvfølgelig. Den første tiden, det dagens tema. Dette den andre tiden, som menneskets indre. Og der ser dere et fjell og lys. Fjellet står for urokkelighet, og lyset det står for klarhet. Så når menneskets indre våkner, så våkner vi også til den andre tiden. Dette, her dukker mysteriet opp. Og derfor kalles det den tredje. Ikke den tredje tiden, men den tredje. Fordi den tredje hverken av tid eller i tid. Så den tredje, den egentlig utsigelig. Der finnes det egentlig ikke ord. Og når vi skal begynne å sette ord på det ordløse, så ja, så det et mysterium. Det viktig for oss å tillegge at det vi skal snakke om her, det værens former. Det lovmessigheter. Så disse tingene, disse tre, de bare det de og de tar faktisk ikke hensyn til våre behov og ønsker. Så uansett hvor mye vi måtte ønske det, så kan vi ikke velge oss hverken bort fra noe eller til noe. Det vi derimot kan å åpne øynene og begynne å forholde oss til lovmessighetene slik som de En ting som viktig å være klar over, det at her har vi da psyken, som vi kan si, men vi har også noe som heter en kropp. Og veldig ofte så tror vi at vi skal gå altså fra å være trengende til å ikke være trengende. Men det veldig mye i oss og ved oss som trengende. Den fysiske kroppen skal ha luft, vann, mat og beskyttelse. Og det skal den faktisk ha. Og vi kan komme til å tro at vi kan leve uten det, men det kan vi ikke. Og det samme det med det psykiske. Det også trengende på sin måte. Det trenger å kjenne verdi. Det trenger å være imøtekommet for å komme ut. Men det trenger også å skaffe seg muskler. Og ikke være trygghetsnarkoman. Så disse to
det står ikke så tydelig her hvor kroppen egentlig men det to systemer som vi også hele tiden må ta hensyn til. Det fysiske og psykiske trengte systemet. For at når vi kommer hit i ånden, den trenger ingenting. Og mange ganger så kan man tro fra diverse spirituelle lærere at det hit alle skal. Tja. Vi har nå allikevel disse to andre tillegg som vi drar på så lenge vi mennesker. Og for det at vi fleste av oss veldig knyttet til vår jeg-følelse, og den jeg-følelsen ligger da enten på den fysiske legeme eller på det psykiske, sjelden på den, så blir vi sånn at vi opplever oss trengende, at vi mangler noe hele tiden. Men det faktisk kroppen som mangler noe, og vi tror også da vi mangler noe inni oss. For det at kroppen faktisk trengende, og det syken trengende. Men det inni oss, som vi ser her, det mangler ingenting. Det står alltid rede til å lyse opp i dette. Så, da vil jeg begynne å si noe om disse tidene. Så det vi skal snakke om i dag, det den første tiden. Ja. Og en ting som da også viktig med den første tiden, det det at den har ærlighet som det sentrale. Den psykiske her, biten, den har ærlighet som det sentrale i sitt liv. Ærlighet det som uten betingelser. Alt det andre vi roter med fylt av betingelser, men ikke ærlighet. Si meg, har du hørt om de to tidene og den tredje? Den første tiden slik at det du gjør har betydning for deg og dine. Den andre tiden slik at det du gjør renner videre og videre i all evighet. Den tredje slik at det du gjør blir i selvsamme øyeblikk en endret verden. Disse tre ligger til grunn for hvordan du opplever deg selv, verden og livet. Alle dine handlinger springer ut fra en av disse tre. Den første tiden. Den første tiden bærer sin natur opplevelsen av fortid, nåtid og fremtid. Opplevelsen av å søke vedvarenhet. Og av utvikling innenfor rammen av ett liv. Av et adskilt hele i en oppdelt og avgrenset verden. Og at handling har ingen utstrakt virkning. Den første tiden bærer sin natur opplevelsen å ha begynnelse og slutt som sannhet. Så i den første tiden så ligger jeg-følelsen, opplevelsen av jeg. Det ligger på kropp og psyke. Det ligger identifiseringen. Og fordi kropp og psyke ikke klar over sin væren, det har ingen væren, det har ingen substans. Og nettopp derfor så det en opplevelse av adskillelse. Og på grunn av den grunnleggende opplevelsen av adskillelse, så kommer det også å bli oppmerksomheten, søker seg da ut mot verden. For det der jeg kan få dekket mine behov. Så all oppmerksomhet går gjennom sansene for å få dekket mine behov, og ikke minst for å få dekket opp mitt identitetsbehov. Og derfor så da dette rommet ikke værende, men det blivende. Vi har opplevelsen her av å bli mer og mer. Og dette også et forholdsrom, hvor det alltid jeg og du. Det alltid et forhold. Så jeg står alltid i forhold til noe annet. Så vi kan si at jeg og verden oppstår samtidig. Det en gjensidig betingenhet. Den ene kan ikke være uten den andre.
Så her blir selvfølgelig også da mangfold en sannhet. Fordi jeg opplever seg som en ting, jeg-tingen, og da blir alt jeg ser på andre ting. Men hele tiden ting, og alle disse tingene, fordi de oppleves gjennom sansene og gjennom språk, så blir disse tingene også forskjellige fra meg, og alle tingene blir forskjellige fra hverandre. Så det er en veldig oppdelt verden som denne jeg-følelsen forholder seg til. Og alle mine handlingsimpulser, de direkte impulsene, de blir da for å få dekket mine behov. Og her er det viktig å se at vi snakker om en lovmessighet. Innenfor dette rommet så er behov en lovmessighet. Så behov er ikke noe stygt. Det er nødt til å være sånn fra dette perspektivet. Det har selvfølgelig sin konsekvens at all min oppmerksomhet blir bundet opp i mine behov, men det er ikke noe stygt med det. Det ligger også naturlig i dette rommet at det er ganske selvsentrert. Så man er nærmest denne jeg-tingen som man opplever. Så det ligger også her at det er et ganske kortsiktig perspektiv. Det ligger ikke naturlig for dette systemet å tømme hyttedoen etter seg. Man er veldig fornøyd med at den var tom når man kom, og det er helt greit den er full når man drar. Dette har også det ved seg at det henter verdi utenfor seg selv. At det er hvordan verden reagerer på deg, det sier deg noe om din verdi. Og da blir vi veldig, veldig sårbare. Si meg, har du hørt om de to stedene og det tredje? Det første stedet er adskillelsen. Det andre stedet er tilstedeværelse som vei. Det tredje er å være. Dette er de to stedene og det tredje. Disse tre ligger til grunn for hvordan du opplever deg selv, verden og livet. Alle dine handlinger springer ut fra en av disse tre. Adskillelsen. Ubevisst vandret du i haven. Du og haven var ett. Da kom det som et sus gjennom trekronene. Det finnes mer. Det finnes noe annet. Du hadde det hele. Men uvitende om din rikdom lånte du øret til vindens lek. I selvsamme øyeblikk ble du til et jeg, og haven til noe annet enn deg. I selvsamme øyeblikk ble lengselen født, og utilfredsstillelsen tok plassen til fylden. Bare ett lite skritt til siden, ut av livets naturlige strøm, finnes adskillelsen. Fikk dere med dere hva som skjedde? Du hadde det hele. Og så lånte du øret til vindens lek, og pang, så var adskillelsen et faktum. Og med adskillelsen så oppsto selvsentreringen. Det er tre nøkler til tre rom mennesket trenger på sin reise mot seg selv. Den første nøkkelen er sannhet. Mennesket må våge å se seg selv i øynene. Se sannheten om seg selv. I dette vågestykket skjer en renselse. Stadig renselse er nøkkelen som åpner døren til hjertets rom. Når det ikke lenger finnes noe å skjule, finnes heller ikke døren som skiller mennesket fra sitt eget hjerte. Sannhet er nøkkelen til hjertets rom. Du skal vite at verdens øyne ser dårlig. At du kan slippe unna med mye usann godhet. Det du ikke vet, er at du kveles av den handling som ikke har sitt sete i et sant hjerte. Gå bak handlingen.
Se på motivasjonen. Bare der finner du handlingens sanne ansikt. Du skal vite det finnes en som alltid kjenner motivet bak dine handlinger. Du skal vite det finnes en du aldri kan skjule deg for. Deg selv. Jeg forteller noe fra min egen historie. Da jeg ble buddhistmunk i en alder av 21, så ble også ærlighet veldig viktig. Men det var en form for ærlighet som var ytre forstått. Jeg fikk et sett med regler som jeg skulle forholde meg til, og jeg hadde et absolutt følelsesmessig forhold til de reglene, og ble veldig opptatt av å rydde opp. Det var, jeg tror Horten Folkebibliotek blant annet fikk 15 bøker tilbake som var 3 år over tida. Og så videre. Og med denne ærligheten så kom det også noe annet som vokste like sterkt, og det var selvrettferdighet. Så det er veldig fort at man blir vaktmester når man begynner å forholde seg til ærlighet på en ytre måte. Så gikk det noen år, og så var det skjebnebestemt at jeg skulle møte Vigdis. Og da hadde jeg vært munk i 4 år, var på et kloster i Frankrike, hvor jeg var, hold dere fast, spirituell direktør. Og ja, jeg reiste ikke verden rundt, men jeg var ikke så langt unna, og underviste i meditasjon, og hadde vel egentlig selvforståelsen at jeg kunne svart på alt. Så det er veldig, det er egentlig det perfekte utgangspunkt for å møte Vigdis. Så det var en ballong som var klar for å sprekke, men det var ikke så mange som kunne ha sprukket den, faktisk. Og så møter jeg Vigdis på Skøyen, og vi sitter og snakker litt, og så skal jeg lave mat til oss, gå ut på kjøkkenet. Og det er noe med de øynene. Jeg så det allerede når jeg møtte de trappa. De øynene bare fulgte meg. Sant? Og jeg ble så stiv og så selvbevisst. Det var så ubehagelig. Og jo mer usikker jeg ble, jo mer høflig ble jeg, og jo mer munkete ble jeg, så til slutt så sto jeg nesten og bøyde meg dobbelt. Det var helt munkete. Og husk på nå, jeg kjenner, dette er da et fullstendig fremmed menneske for meg, som da plutselig hopper fram og river hendene mine fra hverandre og peker opp på skulderen og sier, når du har sånne skuldre, så kan du ikke stå sånn. Ja, og det var snakk om sjokk. Men også en enorm frigjøring. Og hvor den opplevelsen kommer fra, det er jo interessant i seg selv, men det opplevdes som enorm frihet. For det var første gang jeg opplevde at en menneske så meg rett inn i benmargen. Og det var altså da en enorm livsløgn som bare punkterte der og da. Han forsvant på kjøkkenet på Skøyen. Og da forsto jeg i hvert fall at ærlighet hadde dobbelt bunn. Ja, så dette ordet ærlighet som vi er utstyrt med, for å rydde opp i dette psykiske rommet. Fram til det øyeblikket ville jeg sagt at jeg var helt ærlig. Og så ble det plutselig klart for meg at jeg var ikke det i det hele tatt. Jeg levde jo på en kjempelivsløgn. Og det som skjedde da, det var omtrent at jeg kom, altså da dukket opp en indre kamp. For da er det er et nytt system som er avdekket. Og så er det et gammelt system som kjemper for sin rett. Og jeg tror jeg kan beskrive det som en konflikt mellom hodet og hjertet. Jeg tror alle forstår hva det dreier seg om da. Fordi hodet mitt hadde jo egentlig svar på alt. Hadde en definisjon på alt.
visste egentlig hvordan alt skulle være, og hva som var det riktige valg. Og så var det en liten pipestemme, må jeg nesten si det sånn. En helt unnselig, sånn liten, som bare stod og rakte opp handa litt. Men så var han en helt annen karakter, og som kom med helt andre forslag til meg om hva jeg burde gjøre. Men de forslagene som kom fra den lille stemmen, de syntes jeg var fryktelig skummelt. Hvis jeg skulle følge den stemmen, så var det ikke lenger noen ytre autoriteter jeg kunne holde fast i. Da måtte jeg slippe på alt det som jeg til da opplevde hadde gitt meg verdi. Jeg kan bare prøve det en gang. Barber skallen, ta på deg en munkedrakt, og se om folk behandler deg noe annerledes. Og du skjønner, alt det greiene der, det treffer. Til slutt begynner du å tro det. Begynner å tro det selv. Så det å gi avkall på alt det, gi avkall på egentlig alt det jeg opplevde som sant, for det var det som lå i dette. Så plutselig så fikk, og så virkeligheten fikk dobbelt bunn. Så alt som skjedde med meg, det dukte opp to versjoner. Skal jeg velge det, eller skal jeg velge det? Så det å, altså som Ibsen sa, ikke ta livsløgn fra et gjennomsnittsmenneske. Sant? Det er ikke dårlig sagt det, altså. Så for min del så var det faktisk som å være helt uten hud i to år. Det var å gå egentlig i angst i to år. Og ta følgen av det øyeblikket. Og jeg hadde faktisk, da var så heldig å ha Vigdis med min side, eller så er det ikke sikkert jeg hadde klart det. For da er du helt naken. Men også selvfølgelig helt sann, helt fri. Og det rare er at det dukker opp da en styrke som kommer derfra som faktisk er urokkelig. Men det vet man ikke når man hører den pipestemmen først, altså. For da føler man seg bare som verdens svakeste menneske. Det gjorde i hvert fall jeg. At jeg egentlig bare hadde hatt et dårlig livsvalg. Det var alt jeg klarte å oppleve i den første stunden. Så Vigdis anklaget meg og sa, du har en Gud. Og det var på grunn av din vakling. Ja, men nå. For jeg fikk aldri siste ordet med Vigdis, så det var irriterende. Jeg tenkte, nå skal jeg få siste ordet. For det at jeg har en Gud, det skal jeg ikke ha på meg. Så sa jeg, det har jeg ikke. Og så svarte Vigdis, jo, frykt er din Gud. Ja. Er du klar over de små valgs betydning for de store avgjørelser? Er du klar over at de er knyttet sammen som mor og barn? Det ene bærer det andre i seg selv. Hvordan skulle du kunne vite hva du skal velge hvis du ikke tillegger de små valget betydning? Det er de som former din evne til å ta de store avgjørelser. Hvordan skulle du kunne holde deg selv ryddet og klar hvis du er uryddig i de små valg? Å ha ditt hus ryddet og klart er å være til stede i eget liv. Vær ikke en ubevisst deltaker i eget liv. Valg er noe annet enn du tror. Valgene er veien til deg selv. De synliggjør for deg den du er i det øyeblikket valget skal tas. Velg ut fra ønsket om å kjenne deg selv og ønske om visdom. Ikke velg ut fra behovet av å ha verdi i andres øyne og tro at du kan bli verdifull for deg selv. Ha din oppmerksomhet rettet mot deg selv når du velger. Avslør hvilket ansikt velgeren har, og hvilke motiver som ligger til grunn for valget. Vik ikke tilbake for det ansikt som viser seg. Vedkjenn for deg selv hvem du er i valgøyeblikket. Forstå hva det du gjør med deg. Forstår du at alle dine tanker og handlinger gjør noe med deg? Vet du at din væremåte åpner eller lukker din tilgang til deg selv? Vet du hvor mye det koster deg
och leva i henhold till och inte leva i henhold till det du i sannhet må. Vet du att det kostar dig det egentliga livet? Du säger, menar du jag ska stå naken i vart valg? Jag svarar dig, naken? Hvordan kan du vara naken när du är klädd i ärlighet? Så ärlighet, det är den iboende evnen vi har i det psykiska rummet till att rydda upp. Och ärligheten, den hämtar sin kraft från det inre. Det är egentligen det samma, det är lyset från det inre, men som framstår som ärlighet i det psykiska rummet. Så när vi säger ärlighet här så kan vi gå ärligt säga ärlighet är lik sannhet. Är lik äkta. Är lik levande. Är lik naturlig. Och som Vigdis sa så är det det eneste i psyken som är utan betingelser. Allt annat har betingelser. Men ärligheten är betingelseslös. Och vi upplever att ärligheten är som en torne faktiskt. Hvis du har en torne ett eller annat sted, så känner du den. Det är sån. Ofta är sån. Men man får ikke børstet bort den der som står og nøkker. Så vi opplever ofte ærligheten som ubehagelig. Ja, men kan jeg ikke bare... Ja, men jeg skal jo bare... Og så kjenner vi det ubehagelige. Og i verste fall så forstår vi ikke da at det ubehaget prøver å vise deg at hei, se her. Og se at det kommer fra noe som er meget intelligent. Kommer ikke fra noe som skal ta bort gleden fra deg, eller som skal gjøre det ubehagelig. Det er det motsatte. Det er noe som stikker litt for at vi skal kikke, for at vi skal lytte, som er så viktig. Og når vi blir klar denne ærligheten, så er det alltid igjen denne vaklingen. Fordi ærligheten, den går veldig ofte imot vårt behovssystem. Det jeg synes det jeg gjerne vil ha, det jeg synes jeg burde ha, det som er rettferdig at jeg har. Og så kommer vi i konflikt. Og så er det spørsmålet da, hva skal vi begynne å lytte etter? Ærligheten er også slik at den kan få skamrødmen til å komme frem. Det var et lite øyeblikk, men det er meget befriende etterpå. Og ærligheten er også slik at det er ikke meningen at du skal fortelle alle andre hvem de er. Det er ærligheten er mellom deg og deg. De andre har sin egen kamp. Den som søker sannhet er lik lyset. Frykter ikke sitt eget mørke, men setter lysstrålen på det mørke feltet for å se hva det inneholder. Feltet blir opplyst, sett og forstått. Det blir levd, bevisstgjort forståelse. Veien er å ferdes i sannhet. At alt usant trekkes opp med roten. Finnes det så mye som ett støvkorn igjen, er det nok for løgnen til å få feste, og igjen skape et helt univers av usannheter. Du er ditt eget sannhetsvitne. Så i den første tiden så er det ærligheten faktisk som er vitne til våre liv. Og når vi følger ærlighet, så oppstår det en opplevelse av fylde. Det vet dere godt alle sammen hva er. Den følelsen av bare å være full. Følelsen av å være sann. Som da bare fyller. Man kan si det på engelsk. Get the backbone. Få en ryggrad. Det er rart med ryggrad, det holder vi oss oppreist. Mens ofte
Veldig ofte så vi fornøyd med å komme og få en overfladisk løsning på ting. Og den overfladiske løsningen, det ofte å sette skyld. Ja. Vi ser ikke en ting helt til sin ende. Vi stopper ofte halvveis. Så når noen har skylda, så har du bare ikke sett langt nok. Og det ikke bare andre vi gir skyld. Mange av oss også veldig flinke til å ta på skylden selv. Men det bare akkurat det samme. Enten det der ute eller der inne, akkurat det samme. Så egentlig så det bare en pekepinn. Gå litt dypere. Gå der hvor det lukter vondt. Ja. Det baken for det parfymen befinner seg. Og baken for der igjen det ro. Ja. Og det den store hemmeligheten. Det ofte derfor vi ikke vil se. Vi så redde for at vi skal stoppe der. Og det omtrent som om alle eventyr skulle sluttet med at man møtte dragen, og så slutta det. Det gjør ikke det. Det slutter med prinsessen og det halve kongeriket. Så det det samme. Så eneste måten å få ro i det psykiske systemet på, det å følge lykten fra ærlighet. Du kan meditere 20 timer om dagen, hvis du lever i ærlighet, det vil ikke hjelpe deg noen ting. Virkelig ro kommer med ærlighet. Uansett hvor mye parfyme du sprøyer på dritt, så og blir det dritt. Og det vi har til vår hjelp der, det en naturlig kvalme. Er det noen av dere som har opplevd det? At du har gjentatt deg selv så mange ganger, at du begynner å bli kvalm av deg selv. Det en meget god ting. For det gode kår for ærligheten. Det først da det virkelig. For da det en annen energi, en annen vilje som dukker opp. Da kan du få kraft nok til å tørre å se rett på deg selv. Hvis ikke du lei av deg selv og synes du har god gevinst i din uærlighet, så kan du bare glemme det. Da kan du bare gå noen runder til. For å endre væremåte så vanskelig, at det faktisk den kalmen som må til, for da energien høy nok. Ellers så det faktisk ikke mulig for oss å bryte igjennom. Vi vil leve på illusion litt lenger. Ja. Og så lenge vi gjør det, så blir veien borte for oss. Og det egentlig du tenker oss, det helt naturlig. For det hvis du skjuler deg for deg selv, hvordan skal du da kunne finne frem? Hva skal jeg følge da? For jeg egentlig satt meg selv i skammekroken. Hva skal jeg følge da? Hvis jeg har sagt bort meg selv. Jo, da må jeg henvende meg til verden. For å se, vis meg hvordan jeg skal være menneske. Og så blir det da i forhold til denne tidens lover. Så det endrer seg jo med tid- og kulturuttrykk. Det vi ofte glemmer det at vi faktisk lever med det vi gjør. Og det tenker vi ikke på, for at hvis vi kan klare å legge et glemselens slør over det, så tror vi ikke at det til stede i våre avgjørelser. Men alt til stede hvert eneste øyeblikk. Så det å rydde og gjøre deg selv klar, det veldig smart. Og ofte så har vi dette utsagnet «gå igjennom». Og de fleste mennesker som hører ordet «gå igjennom», de hører at man går inn i en tunnel som tett på den andre siden. Ingen som får med seg det at å gå igjennom betyr ut på den andre siden. Men det så fryktelig å gå inn i det, for du tror ikke du kommer ut igjen. Så alle har et sånt fryktforhold til det å gå igjennom noe. Fordi at man tror ikke man kommer ut av det igjen. Men det ikke det som å gå igjennom. Det å komme ut på den andre siden. Det. Og det tåler vi faktisk, for det underlige med oss, det det at vi steinaldermennesker. At vi ikke født i bomull. Vi tåler så uendelig mye mer enn vi tror. Og det å kunne se deg selv inn i øynene, hver dag i speilet og se, jeg har de øynene jeg født med. Det en god ting. For du skal vite at jeg mener hverken det ene eller andre om ditt levesett. Jeg sier bare, vær våken. Følg med på det som hender. Da vil du få øye på en lovmessighet midt i det hele. Jeg sier bare, når livet leves på så sett, blir resultatet slik. Det ingen mening i å lengte etter et annet resultat, når du ved din væremåte
gjør det resultatet umulig. Det hele en enkel lovmessighet, som ikke tar hensyn til hva du skulle ønske annerledes. Du kan ikke gå til venstre og så gråte over at det ikke leder til høyre. Du kan gråte i en tåre av oppgitthet over at målet ikke nås, men husk, du går i motsatt retning. Det først når du gir opp og lytter til lovmessigheten, at du går i den retning som leder dit du skal. Jeg sier ikke «venn om». Jeg sier ikke «fortsett». Jeg sier bare «se». Lær livets lover å kjenne, så undres du ikke lenger over at ditt strev nytteløst. La meg få spørre deg, hvorfor det en skam å feile? Hvorfor tror du du kjenner morgendagen? Hvorfor dømmer du deg selv for å ikke vite om det du ikke kan vite noe om? Vi alle barn overfor neste øyeblikk. Hvordan kan du vente av deg selv at du skal gjøre det rette uten først å ha gjort det feil? Vet du ikke at feilene av i går læremesteren av i dag? Du sier, jeg synes jeg gjør samme feilen om og om igjen. Jeg svarer deg, det ikke nødvendig å gjøre feilen mer enn én gang, hvis du trekker visdommen ut av hendelsen og tar konsekvensen av det du vet. Vi født med evnen til selvobservasjon. Men det fordrer også at vi tør å se uten dom. Det først da den evnen kan komme til sin rett. Vi det dyret som kan se oss selv i perspektiv. Vi det dyret som kan se inn på oss selv. Men dere vet aldri, hvis du ser med dom, det vil si hvis du ser med preferanser, hvis du har noen ønsker om hva du gjerne vil se, og hva du ikke vil se, så det umulig å se klart. Så det å se på dette som det faktisk helt upersonlig. Og så begynner å bli interessert i hvordan dette faktisk Dette som jeg kaller et menneske, dette jeg kaller for meg selv. Hvordan det faktisk fungerer? Og se på med nysgjerrighet, i stedet for å se på med preferanser. For det ingen vi bedrar mer enn oss selv. Jeg tror det kan være viktig å huske på at du skal leve med deg selv, og du skal dø med deg selv. For da blir ofte orienteringen annerledes. Da det ikke så viktig hvordan andre ser deg, eller hvordan du fremstår. Da blir det viktig for oss alle hva vi faktisk Da blir det plutselig viktigere at du kan møte dine egne øyne i speilet. I stedet for at andre skal ha de og de ideene om deg. Eller at du skal opprettholde en annen idé om deg selv. Så husk på en ting. Vi kan ikke være mer ærlige enn vi kan være. Og det som var ærlig i dag, kan være en løgn i morgen. For da har vi funnet ut noe annet. Så ærlighet går så langt det kan gå, og så går det gradvis dypere og dypere. Og så har vi dette med konsekvens. Vi ikke klar over at den personen du forlater i dette øyeblikk har en innflytelse på den som oppstår i neste øyeblikk, som også deg. Så hvis du vil oppstå og føle deg hel, så må du gjøre det i dette øyeblikk. Du må ta tingene med en gang. Da får du et annet gjenfødsel i neste øyeblikk. Og det den eneste reinkarnasjonen jeg går god for. Dette her et rom av sammenligning. Det ligger også i sakens natur. Det et rom hvor det finnes hierarki. Det et rom hvor det finnes sammenligning.
Og nettopp fordi ikke vi vet hvem vi eller at vi så begynner vi å kjempe for vårt selvbilde. Og selvbildet mitt, det oppstår alltid i sammenligning med andre. Og da blir vi veldig opptatt av det, og så blir vi veldig opptatt av behag og ubehag. Så ofte så går orienteringen her mot å slippe unna smerten. Søke det som komfortabelt og godt, og komme unna det som vondt og smertefullt. Og hvis hele livsanskuelsen kommer fra å slippe unna smerte, så det vanskelig å leve et liv, rett og slett. Fordi at innimellom så gjør livet vondt. Og innimellom så gjør det skikkelig vondt. Og sånn det bare å være menneske. Og da det viktig å huske på at vi utstyrt til å leve et liv. Vi har det faktisk i oss. Vi har det som trengs. Til å møte livet på livets premisser. Akkurat sånn som livet Og hvis vi hører på det som Viggo sa, behag og ubehag, så kan man jo høre på dette ordet behag. Det behager meg ikke. Hører hvor blæret det der. Hører hvor fordringsfulle vi bare vi bruker det ordet ubehag. Men det ikke sånn det å være levende. Det rått å være levende. Behag litt fint dansk. Det behager meg. Så vi har denne tingen som heter vilje. Det har vi alle sammen, men viljen kan kobles mot forskjellige ting. Du kan koble viljen mot ærlighet. Du kan koble kraften som bor i viljen til ærlighet. Da knyttes viljen til ånden. Til ditt indre. Du kan også knytte viljen mot dine behov. Da går hele kraften fra viljen ut mot verden. Og da bruker du den kraften til å få det du tror du trenger. Så redskapet det samme. Vilje. Men det går i helt forskjellig retning og får to helt forskjellige konsekvenser. Du må ville ditt eget liv, og du må ville deg selv. Vil du virkelig ditt liv? Eller vil du ha et annet du forventer bedre? Vil du virkelig deg selv? Eller søker du kun et annet selvbilde? Å ville seg selv å ville gå bak maskene, både de grove og de fine, for å uttrykke det du venter av deg selv. Ingen finner ro før det gjort. Fordringsløs kommer du inn i livet. Med deg på ferden har du uskylden og den nysgjerrige livsgleden. Liv og du var ett av det samme. Alt hadde du, ingenting manglet deg. Du kommer inn på en scene hvor mål og mening satt. Hør på oss, vi vet, sier de som kom før deg. Da mistet den nysgjerrige livsgleden litt av glansen, og usikkerhet fikk plass. Med usikkerheten kom lengselen etter det sikre, og du lånte de som vet hele din oppmerksomhet. Glemte var livets lekenhet og uskyld. Nå var det tidsånden som bestemte ditt og livets verdi. Nå får du forventninger og føler tap og vinning. Nå får du behov og kjenner savn. Nå setter du opp krav og føler deg forbigått og uten verdi. Slik legger de seg lag på lag, disse tre. Forventninger, behov og krav. Forventning, behov og krav, de skaper ganske mye støy. Og de tar stort sett all den oppmerksomheten vi har. Så blir det ikke noe oppmerksomhet igjen til andre ting.
Og stort sett så orienteres de rundt og opprettholde det vi vant til. Opprettholde selvbildet vårt. Opprettholde den verden vi vant til. For når det blir truet, så blir vi så fryktelig skremte. Så kravet sluker oppmerksomheten vår. Midt i denne støy trer det mett inn på scenen et stumt øyeblikk. En fredfylt ro. Du står der med en visshet om det som virkelig betyr noe. Du våkner som til livet etter en forstyrrende drøm. Forestill at du går nedover en gate. En veldig støyende gate. Og så hører du plutselig noen som hvisker navnet ditt. Så er det i et lite øyeblikk så er du helt stille og helt lydhør. Og i det glimtet så ble du klar over deg selv. Og det glimtet, det har et potensiale. Så hvis dere ser på denne sirkelen, som plutselig ble til et 8-tall, så er det akkurat den samme bevegelsen, men det har oppstått et senter i den bevegelsen. Det har oppstått et referansepunkt, som er et vittne om noe annet, som er et vittne om stillhet. Så hvis du ser på dette som energi, så er det stille i midten. Så spørsmålet som da dukker opp, som er av veldig stor viktighet, det er hva bruker du dette glimtet til? For det kan bli et referansepunkt som da kan komme i bruk. Nettopp som et referansepunkt til all støyen. For da vet du av stillhet, og så kan du bruke det i det som beveger seg og bråker. Eller det kan bli et minne. Et minne om noe som var fantastisk. Om et minne som noe var godt. Og så kan vi begynne å lengte tilbake til det minnet. Da kommer dette som egentlig var av noe annet. Og så blir det tatt inn i mitt behovssystem. Og det skjer som regel uten at vi er klar over det. Det skjer ofte helt umerkelig. For vi er så vant til å lengte. Men da har faktisk dette som var et annet system blitt hijacket, blitt kidnappet og tatt inn i behovssystemet. Og så går det inn og blir en del av lengselen. Det punktet i midten, som dere ser den lille røde, det er, gir en følelse av fylde. Av å ikke mangle noe. For første gang i livet manglet du ingenting. I stedet for at det får lov å være et levende system, hvor du sier, ah, det er noe annet også ved meg enn lengselen og behovene. Så gjør vi det om til, jeg vil dit. Og så gjør vi alt vi kan for å finne på for å komme dit. Vi visste ikke at dit var her. Det var en helt annen måte å være her på. Og da går det med om vi skal ditt, så går det inn i repetisjonen igjen. I kravene. Jeg skal ditt. Og da blir vi i alt overmål enda mer misfornøyd med hvordan livet vårt er. For nå har vi smakt noe annet. Og det skal vi ha mer av. Så, sannhet er veien av livet. Og ferdes i sannhet er å være hvilende midt i det travle. Sannhet er det som åpner øyeblikket, så du får vært med deg selv. Det finnes øyeblikk i livet som er så sterke at du faller ut av ditt vane jeg. I denne stillheten skimtet du veien til deg selv. I denne stillheten var du. Borte for deg selv fant du deg selv. Forstår du verdien av dette øyeblikket? Forstår du at denne stillheten er veien til deg selv? Det veiløse jeget kastes som et støvkorn i vinden,
I sin natur dømt til hvileløs vandring. I møte mellom masken og menneske oppstår kampen. Slik står du hvert øyeblikk i valget. Menneske eller maske, fylde eller savn. Livsfrykten driver oss fra skanse til skanse. Vår trang til å unngå og vår trang til det foretrukne holder oss fengslet i fryktens univers. Lykten som lyser på din livsvei har sitt sete i ditt hjerte og bærer navnet ærlighet mot deg selv, ditt selv. Med dette er vi alle gitt mulighet til maskefall og menneskefødsel.